lever i en tid hvor teknologiske fremskritt ofte måler seg i hvor mange funksjoner det er mulig å pakke eller stappe inn i en enhet eller i en app. Alt fra Elon Musk sin våte superapp-drøm om X til smarttelefoner som kan gjøre alt fra å ta bilder til å handle mat med og ringe med, og smartklokker som også kan gjøre alt fra det å måle hjerterytme til å sende tekstmeldinger og ringe med hvis du liker det. Så har du den andre siden av utviklingen som jeg har en sterk dragning, fascinasjon mot, hvis du vil, og det er da teknologiske verktøy som kun gjør én ting og gjør det da fryktelig bra. Disse spesialiserte verktøyene hjelper meg med å fokusere, de skaper ikke irritasjon, altså de gjør meg rett og slett til et klokere og bedre menneske. For i en verden hvor oppmerksomhetsøkonomien råder, ja, så er det en unik verdi å finne i nettopp slike enheter. Og det er derfor jeg blant annet da elsker min Amazon Kindle Paperwhite. For den gjør bare én ting. Den lar meg lese. Og den lar meg lese uansett hvor lyst eller mørkt det er hvor jeg måtte befinne meg. Jeg kan ha med meg et helt bibliotek, hvis du vil, i en liten ding som kun veier et par hundre gram, og som varer i flere uker uten at jeg må lade den opp. Og best av alt er at den ikke forstyrrer leseopplevelsen min med hverken notifikasjoner eller annen irrelevant informasjon, slik nesten alle andre produkter som er tilkoblet internett i dag gjør. Og fordi den kan tilkobles internett, altså kan den også da via Wikipedia-integrasjonen hjelpe meg til for eksempel å forstå betydningen av ord jeg ikke kjenner til fra før. Remarkable 2 er et annet sånn verktøy. Et verktøy som jeg rett og slett ikke kan leve uten. Jeg vil si at det er det beste som har skjedd håndskriften min siden penn og papir. Jeg bruker Remarkable 2 til å ta notater, skrive manus, forfatte foredrag, og så videre, og så videre. På samme måte som min Kindle, så gir det å bruke min Remarkable 2 en følelse av å være til stede i øyeblikket, og da helt uten distraksjoner. Og derfor ble jeg også først nysgjerrig, og deretter litt engstelig for at Typefolio, altså det her tastaturet til Remarkable 2 som ble lansert litt tidligere i år, var i ferd med å kunne ødelegge produktets egenart ved da å begynne å ligne mer og mer på en laptop. Og derfor har jeg heller ikke brukt tastaturet så veldig mye. Men fortsatt da å bruke Remarkable 2 som den digitale notatblokken, skriveblokken, som den opprinnelig da var ment som. Men det er et men her, for jeg har begynt å drømme om en aldri så liten integrasjon, en integrasjon som kan holde fast ved produktets natur, og samtidig løfte den overordnede brukeropplevelsen. Forestill deg nå en verden hvor Remarkable 2 og ChatGPT er integrert. Det vil jeg si er ikke bare en spennende tanke, men en potensiell revolusjon i hvordan vi forstår og bruker teknologi til å skrive. Med Remarkable 2s nye Typefolio-tastatur så kan jo den drømmen her bli realisert. Altså, i dag bruker jeg som nevnt Remarkable 2 til å ta notater for hånd under møter, for eksempel. En prosess som da er både intuitiv og 100% fri for distraksjoner. Men hva om disse håndskrevne notatene kunne bli renskrevet, og da renskrevet automatisk? Altså med ChatGPTs tekstbehandlingsferdigheter så kunne notatene mine bli transformert til klare, fullstendige og meningsfulle setninger, klar for publisering på min egen nettside, klar for å kunne sendes tilbake til mine kunder, eller til å bruke i en presentasjon, og så videre. Men integrasjonsmulighetene stopper selvsagt ikke der. ChatGPT kunne også fungert som en digital assistent for å følge opp mine notater. I mitt tilfelle kunne det for eksempel handlet om at jeg har notert ned noen stikkord i løpet av et møte med en kunde om et foredrag jeg skal holde. Og så her kunne da ChatGPT generert en liste med relevante spørsmål eller temaer jeg burde inkludere for at foredraget mitt skal bli enda bedre. Dette hadde jo ikke bare spart meg for mye tid, men det ville også bidra til å berike innholdet jeg produserte. Og ved å integrere ChatGPT på Remarkable 2 uten alle de andre forstyrrelsene som gjerne internett medfører, så kunne jo det her tatt den kunstige intelligensen og den assistentrollen da, som den kunstige intelligensen da tilrettelegger for, til et helt annet nivå.
forestill deg for eksempel at du sitter da i et møte med kunde. Du noterer ned behovene deres og ønskene som kunden måtte ha med Remarkable 2. ChatGPT kunne deretter umiddelbart generert en oppfølgings-e-post, eller til og med et utkast til et forslag komplett med alle de viktigste punktene du nettopp har diskutert. Altså, det her ville jo vært nærmest som å ha en sekretær og en kreativ partner, og da direkte integrert i din digitale skrivemaskin. Det beste med denne integrasjonen her er jo at den ville vært verdiøkende uten å være forstyrrende. Remarkable 2 ville fortsatt vært en digital skrivemaskin, selv med tastaturet og ikke en laptop. Og ChatGPT ville vært en integrert del av denne skrivemaskinen. En stille partner som ville hjulpet deg å uttrykke deg bedre uten da å bombardere deg med alt av notifications og e-poster og sosiale medier, oppdateringer og så videre. Og bare så det jeg har sagt, en forutsetning for en slik integrasjon, som jeg mener av hele mitt hjerte er en drøm, ville vært at dette ikke ville være, og da ikke under noen som helst omstendigheter, et skritt mot å gjøre Remarkable 2 til en ny all-in-one løsning. Tvert imot så mener jeg at en slik integrasjon ville forsterke Remarkable 2 sin kjernefunksjon, eller kjernefunksjoner da, det å være da en eksepsjonell god digital skrivemaskin, eller et eksepsjonelt godt digitalt papir å skrive på. ChatGPT ville fungere som en forlengelse av den funksjonen, og da uten å ødelegge ditt skriveøyeblikk, uten å ødelegge ditt send-øyeblikk med unødvendige distraksjoner, slik Kindle fungerer i dag for lesing, og Remarkable 2 i sin reneste form da gjør for skriving. Så hva tenker du? Er det her en drøm som jeg burde legge fra meg? Er det her en drøm som en dag kan bli en realitet? Eller tenker du at det kommer til å ødelegge Remarkable for alltid? Si hva du tenker da, i kommentarfeltet below. Snakk så. Hei da.